Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. Jeg heter Veronica, og I denne videoen skal jeg vise dere hvordan jeg fargelegger denne store rosa med akvarellmaling I no-lines-teknikken. Jeg bruker et stempelsett fra Colorado Craft Company som heter Sympathy Rose, og har fått tak I noen fargeprøver med maling fra Daniel Smith som jeg fargelegger med. Rosa stempler på et stykke akvarellpapir med Distress Ink I fargen Antique Linen. Papiret jeg bruker Arches Rough. Det har en grov tekstur, og jeg trenger derfor å bruke en stempelplattform, slik at jeg kan stemple motivet mitt flere ganger oppå hverandre. Det papiret her liker jeg best å bruke til no-lines-teknikken, rett og slett fordi at jeg ikke får så fine glatte linjer når jeg bruker et så grovt papir. Inspirasjonen til fargene på den rosa her henter jeg fra en gammel serviett som jeg har hatt liggende lenge. Jeg bruker hovedsakelig to farger på rosa og bladene. Det en farve som heter Quinacridone Coral, som en fin rosa-rød farve. Og så det en fin grønn farve som heter for Undersea Green. Siden rød og grønn komplementære farger, det betyr at de ligger på motsatt side I fargesirkelen, så kan du tone ned farvene ved å blande dem litt med hverandre. Her har jeg derfor hatt litt grønt I den røde farven og litt rødt I den grønne farven, og da blir fargene automatisk tonet litt ned. Vanligvis når jeg fargelegger med akvarellmaling, så bruker jeg bare en pensel. Det gjorde jeg også på det første delen av rosa her, før jeg innså at jeg var nødt til å bruke en egen pensel som jeg kunne dyppe I vann og trekke fargen utover. Grunnen til det at jeg har bare de her små fargeprøvene mine, som ikke har så veldig mye maling, og jeg var derfor redd for at jeg skulle gå tom for maling før jeg var ferdig med å male hele rosa. Resten av fargeleggingen skal dere få se I litt raskere tempo sammen med litt musikk.
Det ferdige motivet har jeg kuttet ned og montert på en hvit kortbase med tykk dobbeltsidig teip, og så pyntet jeg med en enkel tekst og noen gjennomsiktige glassperler. Hvis du lurer på hvilke farger jeg har brukt på motivet mitt, står det i beskrivelsen under videoen. Takk for at du så på videoen min. Hvis du likte det du så, så må du gjerne gi en tommel opp, og så blir jeg kjempeglad om du har lyst til å legge deg til som følger av YouTube-kanalen min. Ha det bra!